Bonjour, mine venner. Du hører på The Kåss Furuseths, den store familiepodcasten. Det jeg, Storebolla, som står her. Klassisk søndag i dag. Det regner, og jeg har sånne øyevipper som har klistret, smuldret sammen. Så det ser ut som det rester og bare har lyst til å kaste bort. Og så sa Selma, produsent, at jeg hadde noe lo ut av kjeften i stad. Og Selma har også en stor strips over øyebrynet sitt. For hun besvimte i går for å få litt oppmerksomhet i familieselskap. Men det er ikke noe problemer i familien, er det det, Selma? Nei, det er bare vanlig søndag. Så vi har litt sånn uggen følelse. Derfor så er det nå perfekt at vi skal være sammen med 3 brødre. Det er ikke 3 brødre som ikke er brødre, for det er 3 brødre som er brødre. Det er en som heter Vegard, men som skulle hete Øystein. Og så er det en som kanskje folk tenker at den er den kjekkeste, som heter Bård. Og så er det Bjarte, som blir kalt for Bjarne, som er den ukjente broren. Altså, vi skal til Ylvisåker-brødrene. Og nå skal vi da hjem til, jeg står utenfor en blokk, si hvor det er, jeg tror ikke ingen kommer til å ståke nå, Kvernebyen i Oslo. Og vi skal ringe på hos Bjarne, helikopterpiloten, den ukjente broren, men som nå skinner. Han skinner, øser energi og god stemning i Ylvis i Sogn. Og da skal jeg trykke meg inn her, dette kan jeg gjøre på forhånd. Nå trykker jeg på ringeklokken her. Han heter da Ylvisåker, og det var mange som bor her. Dette kunne jeg hatt et system på. Skal vi se, ikke Vidar, ikke Keivan. Er det jeg som er dum nå, eller? Det er ikke noen navn her på denne klokken. Jeg ringer Vegard da. Ja. Hallo, Vegard. Hei, det er Selma, produsent her. Vet du hva vi skal ringe på? Nei. Er det ikke her? Så det er feil dør? Det er riktig dør, ja? Ja, men det er veldig mange andre navn her. Han heter jo ikke familien Wergeland. Ja, nå er det da, nå har Bård og Vegard også kommet nå. Så dere har vært der før det, har dere ikke det? Nei, jeg har bare sluppet den. Ikke vært, dere er ekte brødre. Hva ringer de på? Kom da. Hallois. Hallois. Så hyggelig. Jeg blir alltid litt sånn... Starstruck. Ja. Jeg hadde jo, når jeg hadde delt på besøk i Kåss til kveld, så sto jeg jo veldig lenge på skoene til Vegard. Fordi jeg var så nervøs. Så han sa sånn, du må flytte deg og stå på skoene mine. Nå er da Vegard og Bård kommet, og de har kommet til tynn boblejakkealderen, begge to. Hva er det? Det er det? Hva da? Det er Først Kian, og så Hva da? tynn boblejakke. Den er jo ikke tynn. Nei, det er litt tykkere, men du har fått... Nei, det er greit. Den er jo ganske tjukk. Den Nei, er jo det- tjukk. Og Beklager tjukk det. genser. Hei. Nei, jeg snakket nettopp om hvor nervøs jeg var sist gang jeg møtte deg, at jeg sto... Ja, du sto på foten oppå din, foten din, ja. og så sa du... Gjør du det? Er det din go-to nervøs? Nei, jeg bare var liksom, jeg skjønte ikke at jeg var for nærme. Nei. Hva skal vi gjøre nå da? Skal vi inn til onkel Bjarte? Hvorfor har dere ikke vært der før? Aldri vært der før. Men han er jo helt Han er jo nyinnflyttet. attpåklatt, vet du. Så dere har liten kontakt? Men har du fått ringt på Ja, henne? det kom her. Jeg tenkte at dere skulle... Der. Ring. Det er koselig. Hallo. Hallo! Er det Bjarne? Ja, hei. Kan vi være her? Ja, kom on inn. Opp en etasje. Opp en etasje. Da kan dere gå først da. Nei, men du ser primus. Er det dere som er... Er det jeg som tvinger dette søndagsbesøket Ja. fram? Det er veldig deilig med søndagsprogram. Hvorfor har han flyttet? Det er ikke samlivsbrudd eller lignende. Nei, det er oppgradering av liv. Jeg skjønner. Han har jo fått bli med på VG. Har han fått mye mer penger nå? Ja, etter det. Har han det? Hei, Bjarne. Hei. Nå kommer han. Hei, oi, hei! Er det pitbull? Er det staff? Er det skummel? Den er ikke skummel i det hele tatt. Det var veldig søt, faktisk. Men det er veldig sånn retning. Det kommer en liten... Ha det, hunden. Hei, hva heter den? Bobo. Bobo. Kom her. Kom her. Her er det helt nyinnflyttet, for det lukter sånn ny bil. Her er det helt nyinnflyttet. Men Bjarte har jo alltid luktet ny bil. Det er det, ja. Ja, det er hans go-to. Det er min hva heter det ikke? Fragrance. Så her er soverommet, ja. Ja, så gratulerer med ny leilighet da. Ja. Takk. Det er arbeidsrommet, så. Altså, det er da... Er det humor? Soverommet og arbeidsrommet. Det er veldig gøy. Ja, guttastemning. Ja, guttestemning. Ja da. Hei, Jeg har med en kurv. Oi, helsike. Det er boller og kaffe og smågodt. Og gensere. Perfekt. Ballegensere. Perfekt. Og blomster. Herlighet. Siden du har ny leilighet. Fy søren, det er... Oi, her er det, altså, dette er veldig fint da. Takk. Takk. Se her, ja. Men har det blitt en oppgradering av livsstilen siden du har blitt ikke den ukjente broren lenger? Nei, egentlig ikke. Det har blitt, det har gått veldig, det er veldig likt som det alltid har vært. Vil du ha kaffe?
Nei. Nei? Du vil ikke ha kaffe? Det var det vi hadde her i dag. Det er jo et ja-nei-spørsmål. Ja. Nei, jeg Drikker kaffe? Drikker du kaffe? Nei. Kan jeg ta kaffe? Ta så mye kaffe du bare vil. Vil du ha boller da? Ja. Jeg vil gjerne det. Jeg vil ikke ha boller. Han vil ikke ha boller. Ikke ha boller heller? Han skjønner jo ikke konseptet gjærbakst. Pleier dere å være sammen på søndager? Nei. Nei. Hva pleier dere å gjøre på søndager? Det er vel den ene dagen vi ikke er sammen. Ja. Men hva gjør dere på søndager vanligvis? Minst mulig. Ja, Det er jo en generell regel for min del da. At jeg gjør jo minst mulig. Til enhver tid. Til enhver tid. Ja, men er du så slapp som du kan virke som tilsynelatende? Ja. Ja. Altså, på TV skjerper du deg vel litt? Ja. Nei, men altså, jeg vil jo helst, hvis jeg har valget mellom å gjøre noe og la være, Hei. så vil jeg helst la være. For det er gøy med sånt som Bjarte. Jeg kan gjerne prøve å få med meg Bjarte på ting, og det er ting som jeg vet Bjarte liker, og egentlig kommer kanskje til å synes det er kult når det er i gang, men selv om han synes det er fett, så vil han helst slippe det. Altså, egentlig det beste er bare å ligge helt i ro, på en måte. Inn på arbeidsrommet, som du kaller det soverommet. Det skal jo også sies at Vil du kanskje heller sove enn å sexe også? Ingen kommentar. Men Altså, det- de beste bildene er på radio, men nå smiler Bjarte godt. Hvorfor kalles du egentlig Bjarne? Det er fordi vi spilte jo inn en låt i forbindelse med at de skulle ha en konsert i Spektrum. Ja. Så da lagde vi en sang, og så lagde vi en musikkvideo til den sangen. Og den videoen vant en pris. Ja. Nordic Music Awards. Applaus. Men dere ser ikke glad ut, men dere blir glad for priser. Ja, men han har ikke kommet til poenget. Jeg bare lurte på det. Absolutt. Det som var gøy, det var to ting som var gøy med den prisen. Det første var at jeg bodde i USA at the time, så jeg kunne ikke komme og hente den. Fordi du har utdannet deg til å bli pilot? Ja. Ja. Og så filmet vi en takkevideo som jeg filmet i drive-thruen på Mac'en på mobilen min, som jeg synes var veldig morsomt. Ja, det var vittig. Det var gøy. Thank you for this award. 2 sekunder. I would like a Big Mac, please. Og det var reelt. Ja. Og så, nummer 2, så står det på den prisen, så står det Bjarne Ylvisåker. De hadde skrevet Så feil. da har de skrevet navnet mitt feil. Så den ene prisen Bjarte fikk, der var skrevet feil. Den har ikke jeg fått allikevel. Men kan jeg få lov til å Ja. stikke litt kjepper i hjulet Ja. på den historien? Det hadde vært et tema allerede at vi hadde kalt deg Bjarne. Så når det kom der, så ble det veldig sånn svart på hvitt. Det skal bli sånn terapipodcast det her, faktisk. Hvor vi tar opp krangler mye. Jeg kan ikke huske sånn kranglet. Nei, vi krangler ikke. Det er litt pussig akkurat. Men altså, vi har jo vår personlighetstrekk, men det er på en Det måte... er veldig gøy at du ligger som en sånn dressmann-modell i den helt nye influencerkåpen her. Ja, men Dere sitter som en sånn boyband-intervju. Ja, men det er jo en keitete situasjon. Det er det rart situasjon. Vi setter oss ved langbordet ditt da, Bjarne. Da har jeg her, jeg er litt sånn, dette kommer ikke dere til å spise, men jeg har med litt sånn knittete. det spiser jeg. Men jeg skal legge det, bruker du boller og sånn, eller hvordan er det du gjør det? Vi har blomster, har du vase? Bjarte er en sånn fyr som inviterer på nachspiel uten å ha drikke. Det er ikke lov, det er ikke lov. Det er ikke lov. Det tør jeg ikke engang. Og det tror jeg... Jeg har med kopper, for jeg visste ikke om det var en person som hadde kopper. Jeg har kopper. Men du spanderte jo en runde her om dagen på meg. Det er jo ikke fordi han ikke har lyst til å Hei, spandere. smågodt. Nei, så Men det er jeg jo kan ikke det. sette deg der nå, så kan jeg ordne. Ja. Nei, nå gikk Bobo for tissen. Ja. Hvem er sjefen av dere? Sjefen av Dere tre? flat struktur. Det er ganske flat struktur. Er det det? På godt og vondt. Du føler det? Vil du trykke den? Jeg følte at det var... Nei, Nei, jeg likte det bare er at jo det var... flat struktur. Flat struktur er jo litt kjedelig, det var derfor. Men er det sant? Det er derfor jeg lo. Flat struktur? Ja, altså, det er jo flat struktur. Søsteren og meg, så er søsteren sjefen. Fordi hun er på en måte mest ordensmenneske. Ja, eller liksom på en måte tar hun en stilling som er ledig. Ja. Jeg tror du bare tar mer ansvar. Ja, altså, jeg tror jeg kan ha en sånn utålmodighet, litt sånn som jeg har i trafikken, som er at hvis 2 stykker er i stuss om å kjøre, så kjører jeg bare. Ikke fordi at jeg føler at jeg har rett til å kjøre, men bare for at det må kjøres. Noen må ta grep, da. Og så kan han tenke at for en idiot, men det gjør ingenting, fordi at vi er jo ikke venner. Men jeg husker, jeg savner O-fag, programmet dere hadde på P3, og da jeg vil ta opp noe, for vi var jo på et felles seminar i P3. Vi var altså på en slags sånn opplæringstur i regi av P3,
du hadde allerede en slags jobbrelasjon med P3, sant? Ja. Vi hadde nettopp blitt ansatt og skulle lage ordfag. Så vi hadde vært på kurs i Trondheim for å lære oss liksom systemene og sånt. Ja. Og så fikk vi beskjed om at, hei, bli nå med på tur da, vi skal ha sånn kick-off. Og det var litt som å komme inn i på en måte Hydro som hadde jobbet i 20 år, og så skulle du bare... For jeg husker vi satt der, og så var det litt sånn, hva kan vi gjøre bedre i P3? Og vi har vært på jobb i 4 dager, da hadde jo kjempegrunnlag for å si hva som funker og hva som ikke funker. Så måtte vi sitte og lage sånne gule lapper og sånn. Jeg husker bare at jeg synes dere var litt skumle da. Ok. Var vi skumle? Ja, for dere var jo en annen liga. For P3 var jo litt sånn hvit mann-rock med sånn flanellskjorte. Som var litt mer sånn sure. Dere kom og hadde litt mer hårvoks, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, men vi synes jo at P3 var dødsskumle, for P3 var jo unge og hippe, og vi hadde jo bare spilt for gamle mennesker, så vi i det hele... sant at dere spilte bare for gamle mennesker? Ja, det er helt sant. Ja. Det er helt sant. Det er helt sant. Nå kommer jeg på hvorfor jeg synes at P3-seminaret var rart. Ja. Men dere bodde kanskje på rom sammen? De hadde et rom alene? Nei, det var sovesal. sovesal. Og jeg lå jo ved siden av Mine Hajan, gode gamle Mine. Ja. Så var det jo, så var jeg... Ble du tafset på? Nei, jeg var et vittne til 2-3 timers tafsing. Ja. Bare tafsing eller pøking også? Dette er peak underholdning for min del. Men jeg også... Var du det? Ja, jeg var på køyeseng, høyt oppe, og så hørte jeg liksom at nei, og det visste ikke at jeg var der, og da har du et valg. Hva gjør man da? Allerede så føler du deg, allerede så følte jeg meg, den litt grunnleggende, hvorfor jeg liksom tafset for meg, som man kan ha med seg, som litt sånn ny på sånn arbeidssted. Og så åpnet jeg varm, og så tenkte jeg, skal jeg nå si frem, og da er det jo en kikker. Og så ødelegger du, og så blir du flau, og så, da må jeg, og så hvor skal jeg sove? For da må jeg flytte meg. Sånn tafsegreier der, skjønner du. Men det var så lenge. Og da tenkte jeg, for det jeg gjorde var at jeg bare står i det. Så jeg lå liksom sånn under dyna sånn, og bare, de ser meg jo ikke, så da bare er jeg ikke her. Hørte du på dønn-sexing? Ja, jeg hørte det, og det ble også sagt hva som ble gjort. Ja, det var fingring da, så det var mye snakk om det. Ja, dette Og husker at folk var gode, du er god til fingre sånn. Som er jo helt isolert sett et kjempepluss. Det er jo bare hvis det første skal... Det er jo kjempevanskelig fingre. Ja. Det er jo veldig vanskelig. Ja, så velkommen. Men var det et overgrep? Det var ikke et overgrep? Nei, jeg følte meg trøkket på da. Ja, for du ikke ble fingret. Ikke bli fingret. Ja. Det er greit. Men hvis noen sier at du er veldig flink til å fingre underveis, så er det jo ikke et overgrep. Nei, ikke hvis de får høre det underveis. Det er veldig det, fordi da har du vært på sånn seminar hele dagen og jobbet med evaluering. Og da... Det er godt å slappe av. Ja, det er godt å slappe av, og så er det også godt å... Veldig god fingring. Ja. Det har litt sånn positivt. Tror du at seminaret hadde noe for seg at de liksom brukte de teknikkene de lærte? Dette elsker jo også Peter, ja, vi snakker om det. Jeg mente jo også at det var at det er sånn sovesalgreier. Når vi er unge voksne, det må folk slutte. Ja, det husker jeg reagerte på. Men jeg tenkte sånn, ok, dette er ungt og hipt, og... Vi måtte ha med sovepose. Ja, men det er helt tullete. Har du vært flau noen over brødene dine? Nei, eller jo. Om jeg har vært flau over dem? Ja. Hva hun ikke har. Vil du ha sånn? Ja, takk. Åja. Kan jeg ta den bollen? Sånn. Kan jeg stille et spørsmål? Ja. Er det kritisk spørsmål? Nei, men hva er tankeprosessen når du nå velger ut godt? Tanken er at det skal være noe som passer for alle. Liksom, hva er det du helst hadde gått for helt selv? ærlig, jeg er jo veldig glad i smågodt, men jeg tenker at dine brødre ikke er glad i smågodt, men jeg tenkte kanskje at det var mest til deg egentlig, at du var den som er mest glad i smågodt. Tenkte jeg. Ikke så dumt det. Men han er jo også... Du har jo også et lite øye for... Du fikk jo litt sånn ansvar for smågodten når du jobbet på Kiwi, gjorde du ikke? Gjorde det? Og leverte bra. Og leverte veldig bra på det. Ja, men det skulle ikke meget til det. Nei. Men du hadde ansvaret på det, eller var det? Ja. Bjartes CV. Men første jobben min var jo på mixen på Lagunen. Forum videoutleie. Ja. Det er sånn man bør starte søndagene, hæ? Ja, nå er brunchen startet da. Nå er vi i gang. Det er veldig hyggelig å være her hos deg, Bjarne. Takk. Ja, vi har fått litt av deg og din CV.
og Kiwi, og Lagunen, og litt til USA, og Nordic Music Award. Yep. Er det andre ting folk lurer jo veldig, ikke sant? Andre ting fra din CV. Andre ting fra min CV? Ja. Vil du ha liksom hele arbeidshistorikken min? Egentlig vil jeg ha noe som, sånn at man umiddelbart blir glad i deg som en sånn karakter. Du kan virkelig få folk til å bare, fy fader, han Bjarne Ylvisåker, han digger jeg. Så jeg vil egentlig ha din aller beste historie om deg selv. Skulle det være? On the spot. Helsike. Men jeg kan si mens du tenker deg om, for det der kommer til å ta litt tid. Dette er jo egentlig ment som oppfølging til dere også. Ja, for Bjarte er jo den mest likeable av oss. Hvis du går på nachspiel til oss, og det ikke er hjemme hos Bjarte, for da får du ikke noe å drikke, men du går til et annet sted, og vi tre er der, da vil man jo like Bjarte best. Det kan godt hende, det er sant. Bjarte er jo en liksom morofyr, og så har han litt mer sosiale antenner, og så er han blitt så satt og kjedelig som vi er blitt ennå. Har de blitt påvirket av at jeg har vært kjent i så mange år? Har jeg? Ja. Hvordan da? Nei, jeg vet da søren, jeg vet ikke, Bård har jo alltid hatt en litt sånn her, altså jeg må ikke, hvis jeg skal kjøre inn her, så kan jeg det, altså jeg kan ikke kjøre denne bilen her. Jeg må ha en... Denne bilen kan ikke kjøre. Fordi det er ikke bra nok bil? Det er ikke bra nok bil. Jeg kan ikke bo i leilighet. Ikke utad. Nei, ikke utad. For min egen del. Ja. For din egen del? Hvordan da? Nei, altså jeg har ikke lyst til å kjøre en Kia. Hvorfor kjører du Kia? Det er fordi at jeg tenker på parkering. Ja. Jeg har en sånn bil som han har, men den er så lang. Så jeg tenkte at det er sikkert vanskelig å parkere, så derfor tok jeg en kort. Vegard koketterer jo litt nedover. For du snabber nedover? Ja, han snabber nedover. Ja, det kan du si. Ja. For han har jo en Tesla stående hjemme. Ja. Men det er ikke bevisst, det er ikke sånn, jeg kan ikke komme der i Tesla. Nei, det er mer sånn, jeg liker ikke å kjøre Tesla. Jeg kjører Kiaen fordi at den er praktisk. Det er egentlig en hemmelighet om Bjarne. Jeg liker godt ordet Bjarne, beklager. Det går veldig fint. Pepsi, Bjarte. Ja, jeg har. Så. Nå har jeg kommet på en historie. Ja, nydelig. Say by the bell. Ikke et sekund for tidlig. Er det Man with a Bag? Nei, det er ikke man. Ja, det kunne... Faen, det skal ta etterpå da. Du kan ta flere historier. Det kan ta flere historier. Nei, jeg synes... En ting som jeg synes var veldig morsomt, det var... kanskje på samme turen. Når jeg bodde i USA, de holdt på med noe i New York, og så benyttet vi anledningen til, ja, vi kan møtes i New York. Det er jo litt morsomt. Ja. Så gjorde vi det. Din kone var med. Ok. Bård sin kone, beklager. Og mens de var og jobbet, så visste ikke vi hva vi skulle finne på. Så vi ble sittende i hotellbaren og drikke oss pære kanakas. Du og kona? Meg og konen til Bård. Og så... One thing led to another. Det er så gøy! Det var bedre. Skjønte du den? Nei, jeg lo også. Nå var du veldig sur i fjeset ditt. Nå er du helt lammet. Nei, det synes jeg ikke er riktig. Nei, jeg tuller. Nei. Jeg var i en sånn vurdering sånn, hvem kan høre på denne podcasten? Ok, nå må jeg si til ungen at de ikke skal høre på, fordi at han sier at mamma var drita eller sånt. Altså, jeg må prøve liksom... Men hvor gamle barna dine? Mamma er vel litt der innimellom, er ikke det lov? Nei, hun er ikke så drita. Det vet jo de. De vet, ja. Vi går tilbake til historien. Du sitter i hotellbaren med kona til Bård, og det er kanakas drita. Vi er kanakas pærings. Og så, det som er morsomt er jo at vi kommer til det punktet der, sånn, noen skal betale for dette her. Og så er det bare sånn, det er ingen som sier noe, og så sier jeg bare sånn, bare sett det på rommet til Vegard. Fordi jeg gadd ikke å begynne å styre med liksom finne tak i penger og sånne ting. Sett det bare på rommet til Vegard. Og det har ikke vi snakket noe om. For det var liksom sånn 3-4-5 tusen kroner. Jeg husker jo ikke lenger. Det var jo sånn fint. Jeg husker at men så kom Bjarte og min kone da ut og skulle møte oss, og vi hadde vært på en slags sånn business-aktig middag. Det blir jo litt business da, vet du. Ja, og med noen som vi kjente det ikke så godt, noen amerikanere. Så kom Bjarte og Maria og var i en litt annen etasje enn oss andre. Og så sitter vi på en sånn italiensk liten kjappe, og Bjarte og Maria kanon godt humør da, vet du. Og så begynner vi å snakke om, hva heter hun? Amy Diamond, som på det tidspunktet var kanskje 12 år gammel. Og så begynner Bjarte altså artisten Amy Diamond? Artisten, hva er sangen? What's in it for me? I really gotta know. Nå fikk jeg lyst til å synge hele sangen.
a one-man show. In my life, what's in it? Men hva tror du? Har du det som ringeklokke? Ja. What's in it? Hvorfor reagerer hun så mye på Amy Diamond? Hater jeg med damen. Og vi la staffen på Rose. Bom og staffen. Men nei, det er mange liksom rare. Både bare reaksjonen på Amy Diamond og at alle dere kan så godt. Ja, men det er jo Det er jo en nydelig låt. Fortell, vi skal tilbake til den italienske sjappa. Ja, og så kommer Bjarte i knallhumør. Og så drar Bjarte en Amy Diamond-parodi. Hun var på det tidspunktet kanskje 12 år, og Bjarte valgte... Nei, hun var hun var under seksuell lavalder. Det er mitt hovedpoeng, fordi at du begynte å dra en slags sånn her, hvordan suger Amy Diamond kuk-aktig parodi såpass høylytt på den italienske restauranten, at en familie som satt ute på fortauet, faren kom inn og sa, excuse me, I'm trying to have dinner with my family, og Bjarte holdt på med mens han sang Amy Diamond. Og det for meg et stort øyeblikk i Soho der. Men der har vi jo to historier å fortelle ganske mye om deg. Og alt det på Vegas regning. Jeg var ikke med, for jeg var nå på hotellet og betalte regningen. Men det var også noe, dette er jo veldig sterkt, men det var også noe man in the bag. Stikkordsmessig, hva er det for noe? Det var bare at vi sto utenfor et eller annet Rockefeller Plaza, tror jeg, og vi skulle inn på et talkshow, og det var ganske mye sånn hit, for vi var på vei inn, Paris Hilton var på vei ut, det var mye sånn paparazzi og sånt, og så var det en sånn forvirret VG-journalist, tror jeg. Nei. Det var engelsk. Utlending, i hvert fall. Prøvde å skjønne hvem. Han var vel fra USA da. Ja, for oss utlending. Det er jo litt sånn synd på de paparazzene, ikke sant? Som står der og vet de skal Paris Hilton, og så kommer vi med noen biler og sånn, som ser ut som... Så de står klare. Ja, og så kommer det folk ut, sant? Og kommer vi ut, og så kommer Bjarte ut og manager og sånt. De vet jo ikke hvem som skal liksom være interessant og sånt, så det er litt sånn pain in the ass for de snakker. Og så tror jeg de skjønte etter hvert at vi hadde noe greier, så ok, men så snudde han en journalist til Bjarte. But who are you? Og så sto Bjarte med en bag med... Det sto jo bare revekostyme. Så sa han bare sånn, I'm just a man with a bag. Han ble liksom plutselig den überfeteste av alle i hele... I'm just a man with a bag. I'm just a man with a bag. Fra Laguden til Man with a Bag. Det er ny titel på episoden hele tiden. Absolutt, men Amy Diamond er bedre. Ja, det er en bedre historie. Ja, men også Bobo leverte også veldig bra her, vil jeg si. I'm just trying to have dinner with my family. Men en historie jeg også har lyst til å høre om, det var da Vegard, når du fortalte om, når du løy til moren din om busskortet. Ja! Det har jeg lyst til å høre. Jeg vil si bare fortell om busskortet. Ja. Og det er for så vidt sikkert veldig sånn beskrivende, for jeg var veldig redd for å få kjeft da jeg var liten. Så av en eller annen grunn. Så hadde jeg mistet busskortet mitt, og så bare fikk jeg helt panikk. Bare tenkte jeg kan ikke komme hjem og si at jeg har mistet det. Så sa jeg at det var noen som hadde tatt det. Og så ballet det litt sånn på seg da. Så det var sånn, hvordan så det ut? Og jeg hadde jo ikke noen beskrivelse, så jeg sa, jeg så det ikke, fordi jeg hadde Finlands hette på. Og så, one thing led to another. Men hva skjedde da? Ja, det ble politiavhør og full pakke. Men jeg sto i det. Jeg vil si med stolthet, men jeg sto i det. Ja. Hvor lenge sto du da? Jeg sto i det i 16 år eller noe sånt. Jeg var jo ikke gamle kran. Dette må ha vært mellom Afrika-tiden, så det var kanskje 11 eller noe sånt. Perioden hvor de bodde i Norge mellom de bodde i Afrika. Men tror du at de trodde på deg? Ja. Absolutt. 100%. Altså vi snakket jo om det i familieselskap i voksen alder, og vi måtte liksom spille med på den. Ja, nei, det var forferdelig. Min mor tok det opp at jeg tenker at han ble ranet av 3 stykker med Finlandshette her. Og vi tenk. Og så sa vi jo litt sånn, nå må du... Du må liksom si det nå, for det kan ikke være en sånn historie i familien. Men tror ikke det hjalp på at vi faktisk hadde innbrudd hjemme hos oss? Ja.
For det var jo faktisk innbrudd hjemme hos oss. Eller med mindre du har... Hva tok de? Det er noe annet. Du har tatt Det var ikke jeg som var narkis. gamblet vekk noen... De tok bare tabletter. Tok tabletter og filofaxen til pappa. Ja. Hva stod det i filofaksen? Altså, Time plan. manager. Men det var jo litt sånn, det var litt sånn flott øyeblikk det der. Ja. Flott var det jo ikke, men det var litt sånn mellommenneskelig. Ja, de tok Time Manageren, heter det, litt større enn filofax. Og så hadde de jo tatt han fyren, han var jo rusmisbruker, sånn, så. Og så hadde de jo da funnet Time Manageren, så hadde de gitt den tilbake til pappa. Og så hadde han begynt å lese, så hadde han begynt å bruke den, sant? Og da hadde det stått sånn, må skjerpe meg, må få et bedre, altså må komme meg opp og Det med rusmisbrukere, det alt for generelt. Ja. Fra 10 til halv 11, må bli et bedre menneske, det er jo for stort. Ja, men det er jo der, den Time Manageren sikkert hjalp noe voldsomt. Kanskje det er det som... Du tenker å gå inn, og så tar du Paracet, liksom, og så Time Manager? Det var jo mye det han kunne tatt. Det er filmscene. Det var veldig rikt hjemme. Det var rikt hjemme? Ja. Masse gul. Men når var det du gikk fra å være nørd til å bli Jon Almaas, Bård? Jeg er ikke fremdeles ganske nørd, og ikke Jon Almaas. Jon Almaas er jo veldig nørd. Ja, men du var mer sånn, jeg tenkte mer på den bolobuksestilen din, at du var sånn, mer sånn stilmessig krise. Ja, nå har du blitt litt... Du har gjort research og sånt, du er mye proffere enn jeg hadde tenkt, Else. Ja, er det dumt? Nei. Skål. Skål. Skål! Skål, ja. Skål. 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 Så ler Jeg du føler bare. alle vi 4 er sånne mennesker som later som vi er voksne. Ja, det vil jeg si. Men har ikke dere har litt sånn... Men Da vil jeg si hvor at jeg... stivt det blir når du kommer med sånne liksom journalistiske spørsmål og sånne ting. Det henger ikke på greip i det hele tatt. Nei, Men med en gang det er sånn her, Amy Diamond suger kuk i 3 dager. Så løsner det helt, og alle er på stell. Men jeg føler ikke så veldig at jeg... Altså, og correct me if I'm wrong. Nei, du er den mest voksne av oss. For jeg skulle si at jeg føler ikke at jeg prøver å late som jeg er voksen. Jeg må bare forholde meg til de voksne tingene i livet. Men bortsett fra det, så driter jo jeg veldig... Har du noen vokseinteresser som er sånn... Har du fått noen sånn gubbet-interesser? Absolutt. Ja. Jeg liker å lage mat, det er jo utrolig fløyt. Mener du det? Det er jo bare veldig koselig, ikke? Ikke, det kan være det. Det kan Og være. er du blitt sånn? Jeg synes det er veldig vanskelig. Har du blitt sånn pølsemaker? Nei. Nei, men jeg liker, det er mer sånn jeg liker konseptet med å være litt selvberget, selv om jeg ikke er det i det hele tatt. Det er jo mer sånn lage sin egen balsamico glaze type greier, er ikke det? Ja, men det gidder jeg ikke. Nei, men det jeg synes det er gøy. Nei, jeg synes det er interessant i forhold til sånn nerdete, og så synes jeg det er hyggelig å lage mat. Men jeg synes det er veldig flaut å snakke om det, fordi at Da må du snakke om det. Jeg bare synes, det poenget mitt var bare at menn over 40 som har fått interesse for mat, det blir veldig ofte pretensiøst. Og det orker jeg ikke. Men de kan passe, det vet du, de slipper å være dame over 40. Ja, det er digg. Jeg var på sånn venninnetur i går, jeg var i Trondheim. Og så plutselig så er de sånn, så ler vi sånn. Så går vi i gangen bort til så inn, og så drikker sånn champagne på det ene rommet. Og så plutselig snakker liksom 3 av 4 om underliv da. Plutselig om... Hva sa dere? Nei, at det var noen armer. Det var noen armvev. Ja, for det er aldri digg. Det er ikke sånn vi gutter håper at dere snakker om underliv. Det er bare arvev og slim. Det er liksom aldri noe... Jeg begynte å bæsje ut av tissen. Det er aldri noe sånn... Ja, tissen min var utrolig fin. Det er ikke sånn, men det er sånn. Og så var vi ute og spiste, og da var det en kjempestor prat om sånn for og mot Botox og sånn. Da går jeg veldig for, da. Men jeg er jo absolutt styggest i gjengen, men jeg går veldig for. Ja, men det er lov å si sånn. Det er lov å si. Men da bare tenkte jeg bare hvordan det blir søende ut utenfra. Å være sånn damegjeng i 40-årene. Jeg tenker sånn, det som ofte skjer med damer 40 pluss når de begynner å være sammen, det er jo at de ler av ting som ikke er morsomt, sant? De bare sier sånn, ja, i dag har det masse luft i håret. Som er jo ikke, jeg tror ikke de heller synes at det er jo ikke noe gøy at man har luft i håret. Vi har ikke kommet dit. Nei. Men det blir litt sånn, hva skjer med Bobo nå da? Bobo liker best Bård. Bobo er en aktiv hund. Altså, jeg har våknet med å, eller jeg har stått opp i dag, tatt en kanin, og så har jeg fjernet bæsj fra hunder og piss. Så det er klart, jeg lukter jo sikkert som en buffet. Men tatt en kanin, hva vil det si? Slaktet en...
Har du det? Nei, det hadde vært gøy hvis jeg hadde gjort det, men jeg tok han bare inn i buret sitt. Måtte ta en kanin, ja. Det kunne være. Men begge dere har sånne... Hvor det er selvberget. Bård er jo en jordbruk, altså han er jo en... Er det det? Han er en bonde, per seg. Ja, jeg har alt for mye dyr, ja. Masse dyr. Hvor mange dyr skulle du ønske at du hadde? Nei, det er et todelt spørsmål, fordi at jeg mener at når man flytter inn i en by, så tar man et valg om at man ikke skal ha dyr. Fordi at jeg elsker jo dyr. Jeg har jo hest, hamster, 2 hunder og en kanin. Hest, hamster, 2 hunder og en kanin. Ja. Jeg bare gjentok det. Det er jo en Øystein Sunde-låt. Ja. Ja da. Hvordan vil den høres ut? Og jeg liker alle de... Nei, du får ikke den. Nå var jeg god. Ja, det er bare sånn her fisketur. Men Det er så gøy at jeg elsker at dere irettesetter alle forskjell. på å være tabloid. Gi deg. Rett og slett er jo ikke den gode samtalen. Men når du kommer med sånn her... Men hvordan var overgangen fra bolebukse til Johan? Jeg har gått på intervjuteknikk. Ja, jeg skjønner det. Ja, og det var... Jeg Husker du disse tingene? For det er sånn litt... Hva da? Nei, de tingene du har jo tydeligvis noe research at dette er interessant. Jeg har jo lest om dere i mange Ja, år, men da. du husker det, liksom. Jeg leste det i mange år. Så. Ja. Men det aller morsomste dere har gjort noen gang, nå avbryter jeg det veldig. Jeg kommer til å gå tilbake til ordfag nå. Ja. Dere ringte til moren deres. Hva sa du til da? Åja, jeg spurte om hun hadde fått den i 2 år. Var det under middagen? Det var under middagen, det var med opptak. Skjult opptak. Noen hadde sendt inn til ordfag, kan dere spørre om deres mor har tatt den i 2 år? Og så tappte Vegard en eller annen challenge, så han måtte gjøre det. Jeg synes det var kjempegøy når vi skulle stein, sett, papir eller et eller annet sånt. For du var overbevist med det. Ja, for jeg bare tenkte, jeg klarer ikke å se utfallet at jeg må gjøre det. At han skulle gjøre det, det er fantastisk. Og for det første gøyest av alt at Vegard måtte gjøre det, for jeg tror det var verst. Du var den som syntes det var verst. Bjarte og jeg, at vi da, når vi satte oss rundt en middagsbord, visste at Vegard nå i løpet av denne middagen må spørre mamma om hun har tatt den i 2 år. Og vi har ikke den relasjonen til våre foreldre i det hele tatt. Altså nå hadde det vært mindre problematisk, men på den tiden nå, så var det helt borgerlig stemning. Og det var så fint å se deg bare ha det så jævlig. Jeg tror det opptaket varte i 40 minutter eller noe, før jeg liksom kom til... Ja, det var... Hva svarte moderne? Det opptaket er vel at jeg sier, men du mamma, har du noen tatt den i 2 år? Jeg har fått den i 2 år. Og så knekker vi bare de 2 sammen, så det er jo bare latter på opptaket en stund. Og så, hva er det du sier? Og så sier har du tatt den i 2 år? Og så ler de enda mer, og så til slutt så sier hun, ja, hva vil du egentlig vite det, eller? Det var nei, det vil jeg ikke si. Nei, og nå har jeg fått 2005 da. Mamma, har du fått den opp i rumpen noen gang? Det var bare et spørsmål. Har du fått den opp i rumpen? Nei, jeg vil ikke vite det her. Nei. Jeg påstår at det er første graden privat. Tiden har gått da, for på den tiden så tenkte jeg det var utenkelig at hun har tatt den i 2 år, men nå tenkte jeg sånn, jeg håper at hun har kost seg så mye som mulig. Ja, jeg har fått prøvd. Ja. Nå ble Bjarte flau. Jeg blir ikke flau, jeg blir bare trist. Trist? Hvorfor det? Jeg blir bare... Er det dette jeg skal bruke søndagen min på? Nei, altså, Å høre om at mamma... dette intervjuet har jeg gitt opp for lenge siden. Har du det? Men det er litt deilig. Er du skuffet? Nei, ikke skuffet. Det er vel gjerne litt Så sånn er det at jeg er alenefar hjemme. Er du det? Sant? Det er ikke skilsmisse. Nei, men min kone er vekk i Bergen. Og så har jeg en sønn på 8, som nå bare ikke hadde noe annet sted å være, så han er bare alene hjemme. Sitter han i bilen? Nei. Nei, han er alene hjemme. Ja. Men det er sånn, det går greit, men det er suboptimalt på en måte. Ja, men da er det litt sånn digg å vite at liksom, den ene gangen i livet jeg har valgt å liksom, la han være helt alene hjemme, det er fordi jeg skal sitte her og snakke om mamma tar den i 2 år, og Amy Winehouse og så Amy Dine. Kan jeg si et annet yndlingsøyeblikk med Ylvis? Ja. Og det er når dere liksom skulle bli lurt av Karlsen. Ja, men det synes jeg var veldig gøy. Ble det vist noen gang? Jeg så det nettopp nå for noen dager siden, for jeg er nerd. Jeg vet ikke hvordan det fremstod utad, men internt var det veldig gøy, for det var så mislykket. Kan dere fortelle historien?
Det som skjedde var at vi skulle lede en sånn åpning av et hotell nede i Folkepassasjen. Ja. Og i den forbindelse så skulle vi også avduke et kunstverk. Stort kunstverk som vi avduket fra en balkong ovenifra, så vi dro av det greiene. Og i det vi gjorde det, så falt hele kunstverket ned og knuste. Og så var vi litt sånn... Og det var lurt av Karlsen da, at vi var liksom framet der, for det var liksom når vi dro der. Så ble det liksom fullt sånn, ok, vi må avbryte inn på bakrommet og sånn, og så kommer liksom kunstneren inn, en skuespiller da. Kunstneren sånn, dere har ødelagt livet mitt! Dere har sånn sånn. Så det var skuespiller? Ja, som var skuespiller. Vi skjønte ikke det da, men det er bare liksom, vi er jo litt sånn chill på at, ja, men altså vi... Nei, det er feilen Karlsen-redaksjonen gjorde, ikke for liksom slenge dritt, men absolutt. Det var jo at de fikk det jo ikke til å bli vår feil. Nei, det var det. Altså, fordi at vi gjorde jo bare det vi skulle. Og så falt statuen, og jeg tenkte, dette er jo fantastisk. Nå knuste en statue til sikkert masse penger. Det var sånn 5 millioner. Og det er jo ikke vår feil. Vi gjorde det vi skulle. Nei, det jeg synes er gøy, og jeg så på det klippet, var at når du vet at det er skuespiller, så den som skal spille kunstner alltid er kunstner liksom hardt. Ja. Liksom hvordan en kunstner er, og komplisert. Og så at dere ikke blir noe leidere. Og så, men så er det den der... Når man skal avsløre i skjult kamera, hvor glad man er da, og opprømt man er for å skulle kom igjen, vi må inn med kamera, nå! Og inn med blomsterbuketten og de der små 3 stegene for å avsløre der. Hvor man er så stolt. Ja, for Karlsens ja, det synes jeg er så gøy. Og han kom til meg... Jeg vet ikke om du så noe sånn veldig relief i våre øyne, for vi var jo ikke så veldig stresset på en måte. Nei, man blir jo ikke... Det eneste jeg skal gjøre er å reagere, men det er sånn, ja. Ja, men det var gøy. Nei, og det var det som var så deilig, for det var jo måten de hadde fått oss til å gjøre det var jo at de hadde booket oss som konferansierer, sant? Sånn, og jeg hater jo å være konferansierer. Sånn at gjør du det? Ja, eller det er suboptimalt, så det jeg sier. Og så når Jan Fredrik Karlsen kom inn der, så tenkte jeg at dette er mitt snitt, så jeg sa sånn, vi kan ikke lede dette videre nå, det går ikke. For vi hadde jo egentlig mange stikk, vi skulle utover hele kvelden. Så jeg bare tenkte, vi har fått fri. Altså, vi trenger ikke å gjøre resten av jobben, vi kan dra hjem. Så jeg var jo superlykkelig. Tommel opp for hele opplegget. Men var det bare samme sted? Unnskyld, nå dør jeg nesten. Samme sted? Var det bare samme sted, eller var det samme kvelden jeg skulle introdusere de der 4 jentene? Ja, det må ha vært samme kvelden, tror jeg. Ja, jeg tror det, for vi har ikke vært 4 jentene, hva da? Nei, de hadde samlet sammen Supergruppe av... Det var Tone Damli, Lise Karlsnes, Marion Ravn og... Aqualene. Det skulle liksom bli de nye gitarkameratene uten gitar. Ja. Med pupper. Ja, Spice Girls. Og så skulle jeg introdusere dem. Ta godt imot! Tone Damli, Aqualene, Marion Ravn og... Hva heter hun? Jeg husker ikke. Jeg husker ikke hva Lise Karlsens heter. Det var magisk. Du kan si unnskyld til Lise Karlsens da. Ja, jeg tror jeg sa unnskyld til meg en gang, men unnskyld Lise Karlsens for at jeg glemte navnet mitt i 2007. Det er noe å si hvilket år det var. Jo, det er lenge siden. Det spiller take it. Mest gangen jeg var litt skuffet på TV var at jeg skulle bli ny med Jan Thomas. Og da er det jo sånn, det er jo bare at de tar opp. Jeg ser ikke, får ikke se speil, og så blir man sminket og må tupere håret og se så tjukt ut og sånn. Og så skal du ta bort det lakenet, og så skal du se deg selv, og så ja, det er meg. Jeg har jo sett meg selv på mitt beste. Jeg har jo sett det, og jeg vet at hvis jeg dusjer så går det jo bort. Og da måtte vi ta den revealen kanskje 7 ganger. Jeg var faen ikke glad nok for å se meg selv. Jeg skulle bli så glad. Jeg er ikke glad. Jeg er jo ikke misfornøyd. Hvis det var sånn det sov i gamle dager. Men det synes jeg er noe av det flotteste når det er sånn tid for hjem og sånt. Når de gjør den, nå sender vi dere på Vestkanten badeland i 3 dager, og så skal vi komme hjem igjen, og så da har vi ordnet, sant? Og så kommer det, nå ble jeg skikkelig skuffet. Men du er ikke hele det konseptet med bli ny dag egentlig helt ute? Hva er det du vil oppnå? Det er jo veldig... Nei, du vil jo bli diggere, da. Se så fin du kunne vært. Ja. Ha det. Beklager at jeg brukte søndagen deres. Nei, men nå er det. Skal du avslutte? Vi skal avslutte nå, ja. Jeg føler at vi ikke helt... Har vi piket? Vi piket det i stad. Vi piket Amy Diamond, som jeg sier det. Amy Diamond. Der piket vi. For min del. Vil dere avslutte med bare si noe til det norske folk? Ja, kjør. Dere. Åja. Litt sånn søndagsaktig budskap.
Nei, jeg skulle si at jeg er veldig glad i, og jeg føler at vi alltid har vært veldig sånn ordentlig i intervju, så jeg liker jo egentlig at vi kan sitte sånn og slarve. Ja. Så jeg synes dette var veldig hyggelig. Jeg synes også at den serien på fjernsynet er ganske moro, det er gøy med Bjarte med, så folk må bare svelge det at de må bruke 100 kroner på VG+. Nå har vi snakket lite om det, det beklager jeg. Nei, det går veldig fint. Nei, det er fordi vi snakket så mye om det på TV, men grunnen til at jeg er her, det er uprofesjonelt, det er Ylvis i Sogn. Jeg elsker det. Vegard og Bjarte, vil dere si noe til det norske folk? Nei, det er søndag. Stå opp er det eneste jeg anbefaler. Ja. Det blir ofte sånn at man blir liggende litt lenger. Ja. Og det er digg det, men denne følelsen av å ha fått noe ut av søndagen er fantastisk. Ja. Da vil jo jeg gå liksom motsatt vei igjen. Ja. Bli liggende. Bli liggende? Nei, men det er sånn aktivt og nesten sånn aggressiv avslapping. Det er fint, altså. Og bare kunne sånn, nå skal jeg ingenting, og hvis det kommer noe input, så blir det litt sånn, hold kjeft! Få en melding, hold kjeft, gå vekk! Aggressiv. Legge og slappe. God søndag.